Jeg heter Mette Gunnari, og jeg har KLL, kronisk lymfatisk leukemi, og fikk diagnosen i 2012. Jeg er ikke behandlet for denne sykdommen, så jeg er av de heldige som har så langt klart meg uten det. Jeg heter Trude Vetås, og jeg fikk diagnosen i 2014. Jeg er behandlet med cellegift og immunterapi, og det er 3 år siden jeg var ferdig behandlet. Men jeg føler vel at vi har mye til felles, selv om vi har ulik behandling, eller på den måten da. For vi har jo veldig mange av de samme plagene som vi sliter med. Absolutt. Når vi snakker sammen, så er det du sliter med, det sliter jeg med. Ja. Det er så mange forskjellige sykdomsforløp med denne diagnosen vår. Så man må nesten ikke fortvile, men ta det som det kommer litt, synes jeg. Ja. Og så tenker jeg det å lytte til seg selv og anerkjenne, altså faktisk er lov, ikke bare lov, men det er nødvendig å ha en sofadag. Men så går det veldig bra, og da er det absolutt flest gode dager. Ja. Kronisk lymfatisk leukemi, som vi gjerne kaller KLL, er en kreftsykdom som har sitt sete i en av immunapparatets viktigste celler, nemlig B-lymfocytten. Sykdommen er vanligvis lokalisert i benmarg, i lymfeknuter og i milt. Men selv om vi har én felles betegnelse, så er det helt klart at vi har flere varianter av sykdommen innenfor samme diagnose. Fra en svært aggressiv sykdom til sykdom som aldri trenger behandling. Når vi da hos de aller fleste ikke skal behandle, så er det fordi at det ikke gir noen gevinst. Og i de aller fleste tilfellene så kan vi da si at ja, du har en kreftsykdom, og den kalles kronisk lymfatisk leukemi, men det kommer høyst sannsynlig ikke til å påvirke dine leveutsikter. Det er ikke den som bestemmer hvor gammel du blir. Jeg ser ganske lyst på fremtiden. Jeg prøver å akseptere de dårlige dagene, og så prøver jeg å leve godt de gode dagene. Og så tenker jeg at jeg har blitt bedre på å bruke øyeblikkene. Jeg nyter de gode dagene mer enn jeg kanskje tenkte over at jeg burde gjøre før. Nå gjør jeg det. Jeg ser også lyst på fremtiden og tenker at jeg kommer til å bli kjempegammel, og at de snart finner et eller annet som gjør at de stopper utviklingen på denne sykdommen i hvert fall. Men det er som du sier, altså, at jeg lever for de gode dagene, og regner med at det blir flest av dem.